My name is Varg Vikernes, and I play in Burzum. The guy I killed intended to kill me, so I killed him before he managed to kill me. He tried, but he failed miserably. Sett seg lei på alle utspillene og fokusen, skal jeg si, Vikernes ga både, skal jeg si, black metal og helvete og sånn, og gjorde, skal jeg si, han mente vel at han kommersialiserte av en eller annen absurd grunn, da. Han ville jo ikke ha noe PR på det her, Øystein. Han ville liksom at det skulle være sånn, helt sånn der lokka kultsystem, som ingen skulle vite noe om. Så jeg husker en gang på sommeren 93 møtte jeg Årsetten på byen, og da sa han liksom at han så for seg at han skulle ha sånn black metal movement som var organisert på samme måte som Hells Angels, da. Det var liksom målet, da. Og i den forbindelse så måtte Varg Vikernes bort, for han hadde kommersialisert hele greia, da. Og hadde grunn til å føle seg, eller å ta det seriøst, rett og slett fordi at det gikk et annet rykte som Årsetten hadde satt ut flere år før, om at han hadde forgiftet en polakk, som hadde vært en fyr som hadde kommet fra en sånn fanzine til Norge, da, for å skrive om Mayhem på besøk. Og så hadde han bare blitt og sånn, oppholdt seg hos Mayhem i en måned, og så ble det 2 måneder, så dro han liksom aldri hjem igjen. Da. Så han snylta på dem og hang rundt der, og så hadde Årseth begynt å forgifte den, da. Fortalte den med bly eller hva for noe. Så til syvende og sist så har liksom film dratt. Da, og blitt borte, og siden har ingen hørt noe fra han. Jeg vet ikke hva han heter eller noen ting, aldri mørkt Finn, men han hadde også plagget en fyr fra Hellas, husker jeg, som kom til oss, som hadde vært hos dem og var livredd for at han skulle bli drept og så videre. Så nei, han hadde nok all grunn til å ta det seriøst. Motsetningsforholdet mellom Vikernes og black metal-miljøet ble stadig sterkere utover sommeren 93. Et slags hatforhold utviklet seg mellom Årseth og Vikernes, og rykter om drapstrusler florerte. Dette var ren rutine i black metal-miljøet, og svært få tok det seriøst. Men så en dag i august ble det alvor av truslene.
ja, vi kom fram till Oslo och jag gick ned och ringte på på ytterdörren. Det var han bodde i en block. Han bodde väl i fjärde eller femte etage. Det var sån calling-anlägg. Så jag ringte på. Väckte han var klockan 3 på natten när vi kom fram till Oslo. Och han spurte, han ville inte helt öppna upp där för det var så sent. Så jag var lite sint där från delen så sa att att han jo då jag har med kontrakten liksom kom igen lock upp så gjorde han det då. Och så gick jag upp där han blev ner för röka. Jag fick lov att röka i vår lägenhet så han rökte blev han ute för röka. Jag kom upp så stod han framdeles i gangen där satt på en kolin och så väldigt märkligt alltså nervös. Den 25 år gamle Øystein Aarseth ble funnet knivdrept på Tøyen i Oslo ved femtiden i dag. Øystein Aarseth ble funnet i en blodpøl med flere dype knivstikk i kroppen. En nabo fant han i trappeoppgangen mellom første og andre etasje i blokken der han bodde på Tøyen i Oslo. Trolig ble den tidligere innehaveren av den satanistpregede plateforretningen Helvete drept ved tretiden i natt. Politiet har ingen konkrete mistenkte og står foreløpig uten spor etter den eller de som knivdrepte 25-åringen. Den så kallade greven tillstod i Eidsivating Langmansrätt idag att han drap Øystein Aarseth natt till 10 augusti fjol. Varg Vikernes, född 11.2.73, dömdes till en straff av fängsel i 21 år. Vikernes blev dömd för överlagt drap. I tillegg ble han dømt for å ha tent på Holmenkollen kapell i Oslo, Skjold kirke i Rogaland, Åsane kirke i Bergen og for forsøk på ildspåsettelse av Storetveit kirkes klokketårn i Bergen. Hvorfor var det sånn at så mange var så likegyldig til at han ble drept? Nei, det ga vel seg selv i og med at han hadde vært så ekstrem at det var sånn, nesten litt sånn lettelse for mange drev. Faktisk. Har du vært ekstrem på hvilken måte? Nei, så alle meningene hans om ting og styret hans. Når han ble borte, så var det på en måte en sånn lettelse. Da kunne man på en måte gi faen i hele fyren. For alt jeg vet, så finnes det noen 17-åringer nå som sitter med nye gullegget til en ny vri på her og har sin egen greie innenfor et eller annet. Og det jo veldig bra, men det jo sånn typisk sånn, sånn skal det være da. Det må jo være innenfor dette alderssegmentet at man liksom dyrker det så mye at man kun opptatt av det. Ellers så blir man ikke nok inne til å presentere noe som bra eller. Alle stoler på journalister.